Vi skal tenne et lys for verdighet, og vi skal tenne et lys for håp. Så da håper jeg at alle som bruker dette flotte lagerutsalget får gode kjøp. Og håper at de som jobber dugnad her får gode dager som gir dem meningsnytte på en flott måte. Med det så er lagersalget åpnet! Karmsund ABR har åpnet lagersalg på Oddland. Bruktsalget er utvidet med byggvarer, hvitevarer og sanitær utstyr. Vi har to andre små lager, og det er helt fulle. Og vi får så mye varer. Og nå skal vi ha lagersalg 3 dager i vega, at vi er oppe. På den måten så er det bedre for de butikkene vi har i Skuddens Åkra. Og så vil vi ha åpen. Her er jo mye ting som kan få enda billigere eller på butikkene, kan vi si. Her har vi alt. Bruktsalg av byggvarer skal du lete lenge etter. Jeg vet ikke om det er så mange i landet ellers har det. Jeg har ikke hørt om de på bruktbutikker. Så det tror jeg blir bra, for det hives enormt mye hvitevarer med, som sagt, kjøleskaper og kjøkkener og alle ting, som kan omsettes videre. Så dette tror jeg har tro på at dette skal bli bra. Dere har kommet på skattejakt. Har dere funnet noe? Ja, en stålampe. Sikkert billige. Bordlampe? Eller, ja, det er bordlampe, ja. Så kåper den 50 kroner. Alt andre er så billig, må de være like billige. Men har jeg funnet med noen rørdeler, så får vi høre prisen på det. Så... Hva skal du bruke det til da? Nei, det er prosjekter. Bare prosjekter på landet. Vi var jo på jakt etter Rembrandten der, men den fant vi ikke. Gjorde ikke det. Vi elsker å gå på sånne plasser da, som kommer helt ifra Haugesund til Oddland i dag. Og som alltid når Karmsund ABR starter virksomhet, er det en god baktanke med det hele. Jeg er opptatt nå av bruktbutikker og etterværende arbeidstreninger for folk videre. Det er mitt oppgave nå etter jeg slutter som daglig leder. Og dette er et av tilbudet. Vi har nå jo 2 bruktbutikker som vi har startet opp nettopp, Skuddens Åkra, så har vi dette i tillegg. Og nå har vi jo blant annet over 30 damer som arbeider frivillig hos oss. Og så har vi 6-8 nå, som er her men her ønsker vi å ha enda flere med oss. Og de som trenger da et ettervernstilbud, arbeidstrening, kan komme her til. Og da blir de jo med andre, kan du si, for det er mange frivillige her utenom. Så den koblingen der er viktig, at de har noe å gjøre og har noe å gå til hver dag. Og inntil disse damene også sier det at de har fått et helt nytt liv nå, etter de har fått være med i bruktbutikkene. Det som sier kaffe. Det er på grunn av at da får de være med selv og komme seg ut. Det betyr noe det de holder på med. Det blir penger til ettervern og oppfølging. Derfor er det så viktig, føler de også, at de er med på dette. De sier at det er helt enormt.